Ja, hei alle sammen, og velkommen da til denne livesendingen vår her i dag. Mitt navn det er Natalia, og i dag da skal vi snakke mer om habitat og biotoper. Dere har kanskje hørt om disse begrepene før, men er gjerne litt usikre på hva som menes med det, og kanskje hva forskjellet på dette her er. Og et habitat det regnes jo da som et levested, og det brukes da i økologien om den områdetype en art helst velger å holde til i. Det vil si det området der de fysiske og biologiske forholdene er best i samsvar med artens spesifikke krav til livsmiljø. Så mens et habitat det er stedet der en art finnes, er biotopen stedet der et samfunn av arter finnes, som dere gjerne ser her inne i Strømsundet. Her har vi da masse forskjellige arter som holder til på samme plass. Og tap av habitat det er da en veldig vanlig årsak til at arter rett og slett dør ut. Mange arter de er da nå utrydningstruet, rett og slett fordi at habitatene de er gått tapt. Rundt 3000 dyr, planter og andre arter de er truet i Norge. Og det er rett og slett mest på grunn av oss mennesker. Hovedtrusselen mot naturmangfoldet i Norge det er ulike former for arealendringer. Det vil si at vi mennesker vi har forskjellige aktiviteter som gjør at artene får mindre leveområder eller dårligere kvalitet på leveområdene sine. Så i tillegg til dette her så kommer det også negative effekter fra forurensing, høsting og fremmede arter. Og hvis ikke det var gale nok, så er det også på toppen av dette så kommer det også klimaendringer og økte havtemperaturer. Et endret klima det vil kunne påvirke livsmiljøene til veldig mange planter og dyr. Så litt enklere forklart, det stedet der en art populasjon eller et individ finnes, kalles dets habitat. Det kan for eksempel være på en liten tangdusk, så lever det gjerne noen pitte små mosedyr. Da er den tangen rett og slett det mosedyrets habitat. Så dere ser her inne, her har vi masse dyr samlet på en plass, og det er da en biotop. Så biotopen her, det er jo da et strømsund. Og eksempler på biotoper, det kan jo da være en havstrand, strandeng, furuskog for eksempel, og tidevannssonen, som vi da skal ta et lite dypdykk i og snakke mer om i dag. Og da tenker vi forflytter oss fra Strømsundet og videre til akvariet vårt under Bryggen. For kanskje på Bryggen så er det vel vi nordmenn har tilbrakt mangfoldige timer i løpet av årene. Det er gjerne sånn som er meg, evig jakt etter smådyr og annet knesk som lever under her for å studere det da litt nærmere. Og fjæren det er den del av stranden som blir oversvømt ved flo og lagt bar ved fjære. Et annet ord for fjæren det er rett og slett tidevannssonen. Og tidevannet det fører da til at fjæren den blir tørrlagt to perioder i døgnet. Og alle organismene som skal overleve, de er rett og slett nødt til å tilpasse seg denne vekslingen. Og tidevannssonen den har ofte en rik og særegen flora og fauna. Og det vil imidlertid være stor forskjell på hvordan dette området ser ut og hva som lever her. Det er også avhengig av hvor vi befinner oss i landet. Og det er få leveområder som er mer ugjestmilde og skiftende med hensyn til fysiske faktorer enn tidevannssonen. Organismene som holder til her blir ofte tilpasset tøffe miljøforhold,
Her finner vi et svært mangfoldig dyre- og planteliv med fugler, tang og andre alger, tare, krepsdyr, fisk, snegler, muslinger og mark. Ja, det er, vi kan ramse opp i fleng hvor mye rart som finnes i denne sandsonen her. Og disse livsområdene her, de hører da til de mest produktive i havet. Og i Norge så kan tidevannssonen, den kan variere fra 20 til 30 cm, så de er ofte satt på Sørlandet. Her på Vestlandet så ligger den på ca. 30 til 1 meter, mens helt oppe i Nord-Norge så kan den variere da fra 3 til 4 meter. Og dyr og planter som lever på grensen mellom hav og land må være tilpasset for å tåle skiftende temperaturforhold, svingninger i saltholdighet, oversvømmelse, kraftige bølgeslag. Men mest kritisk det er jo det at organismene her de utsettes for uttørking to perioder i døgnet. Noen løser det på den veldig enkle måten. Det er jo rett og slett ved å følge med vannet når det fjærer. Mens andre organismer de velger å bli igjen når fjæren tørrlegges. Siden mange av dyrene og plantene i fjæren er fastsittende, så er ikke valgmulighetene så alt for store for de. Og flo og fjære er en regelmessig veksling i vannstanden som forekommer overalt langs kysten. Den laveste vannstanden den kalles fjære eller lavvann, og den høyeste flo eller høyvann. Tidsrommet mellom to høyvann og to lavvann, det er i vårt kystområde, tar det ca. 12 timer og 25 minutter. Men da kan vi bevege oss litt ut her i strandsonen vår. Har vi da har jeg plukket med meg en del organismer som vi kan se litt nærmere på som holder til der. Den lengste fisken vi har nå, det er vel havål. Og her har vi med oss litt forskjellig på rekke og rad. Og organismer som lever i den øverste delen av tidevannssonen, de er under vann kun i korte perioder. Siden ulike fastsittende organismer i ulik grad har tilpasset seg tørrlegging, vil man i områder med tidevannsforskjeller finne et tydelig skille. Og det mest i øynefallet, så kanskje folk flest ser og får øye på med en gang, det er jo da disse brunalgene våre. Og langs Vestlandet så vil den øverste brunalgen som regel være sauetang. Og den kan dere også finne, så lever da i spredte klaser. Og hvis fjæren ikke er for eksponert til, det vil si at det er gjerne inne i en vik, det er ikke for mye bølgeslag, så vil man gjerne rett ned forbi sauetangen finne da noe som heter spiraltang, eller den blir også kalt for kaurtang, som dere ser her. Og under spiraltangen da kommer det et relativt bredt belte med blæretang. Og blæretangen den er svært vanlig langs hele kysten og på veldig bølgeeksponerte steder. Og rett under denne her, og gjerne delvis sammen med spiraltangen og blæretangen, så vokser jo da grisetangen. Så dere ser her.
Og de mest rikeste forekomstene av denne tangtypen her, de finnes da på Vestlandet. Og den kjennes da igjen opp på disse tykke, tykke blærene, så de fleste synes det er veldig gøy å poppe. Og denne tangen her, den høstes da for tangmel og til alginatproduksjon. Og helt, helt nederst i fjæren og forbi grisetangen, så har vi da sagtangen. Og denne sagtangen her, den er vanlig langs etter hele norskekysten. Kjennes det igjen på at det ser gjerne litt ut som noen sagblader dette her. Så her er jo da en del av algene vi har, og det kan dere også tydelig se når dere beveger dere i fjæren. De har jo da de mest havføre, er jo som sagt sauetangen. Den tåler heftig uttørkning og bølgeslag og det som er. Mens sagtangen er ikke så alt for glad i uttørking, så derfor er jo den når den holder seg lengst nede. Og det er jo ikke bare tang man kan finne i fjæren. Det er jo også masse, masse forskjellige typer dyr som befinner seg der. Og i dyregruppen også er det også en veldig sonering. Det er ikke alt som du finner helt øverst. Noe må du gjerne gå litt dypere ned. Men jeg tenkte vi skulle ta en sånn noenlunde rekkefølge da på disse dyrene vi har her. For denne grupperingen, eller sonering som vi kan kalle det, den er jo gjerne ikke så tydelig som man gjerne ser på algene. Men vi finner variasjoner i utbredelse av artene ut fra tidevannsforskjell, saltholdigheten, bunnforholdet og hvor mye bølgeslag tidevannssonen utsettes for. Og fjæren, den er jo også kjent for sitt yrende dyreliv. Bare man har øynene oppe og leter litt. Sånn som jeg selv, jeg brukte mangfoldige timer når jeg var liten på den evige skattejakt eller falskens finurlige dyr som skjulte seg der. Det var jo like gøy hver gang du fant noe nytt og gøy. Men her tar vi da en liten oppsummering av de vanligste artene eller gruppene da, som vi kan forvente å finne ved en tur til fjæren. De man gjerne oftest får øye på, det er vel kanskje den kjente og kjære strandsneglen vår. Og de har jeg med meg litt oppi her. Kan dere se litt her fra siden. Kom den lille strandreken her på bildet også. Og den mest i øynefallet, og kanskje for noen forhatt art, det er jo da dette krepsdyret vårt, fjære rur. Når dere ser den her, så er det vel mange som sier au, kanskje med en gang. Som sikkert en del av dere, så har dere kanskje fått en del kutt fra disse her, inkludert meg selv, i løpet av årets badesesong. Og rur her, det er da en fastsittende små krepsdyr. Og de har da omdannet kalkskallet sitt til å bli et hus, som dere ser her. Og dette huset, det kan de da lukke ved hjelp av bevegelige plater. Og disse platene, de beskytter da ruren mot uttørking og mot å bli spist av rovdyr. Nå ser dere, det er noen av de som er litt åpne her, så er det en som, par stykker som gjerne har stengt døren. Så har vi også sånn som strandsneglen som dere ser siger rundt her. De finner vi både over og under ruren, og når fjæren er tørrlagt, så lukker strandsneglen sitt inne i huset sitt ved tette åpningen igjen med et lokk som da sitter bak på kroppen. Vi får se her om vi får se litt på dette lokket. Her vet du, så dere ser dette her. Så har de da lukket igjen huset sitt her. Det er rett og slett for at de skal forhindre at de tørker ut når sjøen fjærer. Ellers så tar det veldig lang tid for disse her å følge vannet hele veien ned, for så å klatre opp igjen for å beite på de deilige algene de har oppe.
Så for å forhindre den ekstra delen der, så lukker de rett og slett igjen skallet sitt. Og løfter dere på steiner og sånt når dere er i smeskranen, så vil man også gjerne finne noe som kravler litt i vannpytten under. Og det dere da ser, det er jo da tanglopper. Og nå hadde jeg gjort klar her masse tanglopper, men som lopper flest, så tuslet de av gårde. Men det var jo noen igjen her i sted. Se, gått på tur disse også. Vi hadde de oppi her i hvert fall, bitte små lopper. Og av og til kan dere finne noe som gjerne kanskje ligner litt på meitemark. Det er i hvert fall det jeg trodde når jeg var liten. Men da, dette her dere finner da, det er da noe i flere mange børste ormer. Og under større steiner, eller under kjempestore tangklaser, kan vi av og til finne en slags ålelignende fisk. Og det er da tangsprell. Og tangsprell, de lever ganske nært land, ofte gjerne mellom tangen, derfor navnet. Og om vinteren så vil den trekke da ned til dypere. Og det jeg synes som var kjekkest når jeg var liten, det var jo selvfølgelig den evige krabbejakten. Her er det mye lettere enn det jeg opplevde. Og krabbene som oftest er å finne i fjæren, det er jo da vår kjente og kjære strandkrabbe. Skal vi se om vi finner noen av de her. En liten stort eksempel. Her. Og her har vi da en strandkrabbe, og den har jo det navnet sitt rett og slett på grunn av at den finnes langs etter hele strandzonen. Men vi har jo flere krabber som også lever i strandzonen, men det er ikke alle som er like lett å få øye på. Vi har jo da en krabbetype da, som heter pyntekrabbe. Og den krabben den har jo da fått navnet rett og slett om den elsker å pynte seg. Den tar gjerne tang, tare, svamper, rur, alt mulig rart den finner. Det vil han da ta med disse klørene sine og feste det opp på skallet sitt. Og til slutt så gror det så mye tang og tare på disse her at du ikke finner det igjen. Og det er også trikset til denne lille tassen. Blir den ikke funnet, så blir den heller ikke spist. Så disse krabbene her er ganske lett å finne i strandzonen, men det er ikke alltid like lett å få øye på dem. Og man kan også i tillegg i noen få anledninger finne mindre varianter av toskekrabben. De større individene de gjemmer jo seg gjerne, eller går gjerne litt dypere. Men i strandzonen så kan vi også finne noen små eksempler av disse her. Men jo større de blir, jo dypere trekker de da ned. Så det er også gjerne hvis dere skal på lyse etter krabbe og sånt, så er det anbefalt å gjøre om natten, ofte da ved flo. Da kommer de store krabbene opp for å spise og knaske på rur og blåskjell. Og hvis dere også har vært i fjæren, så kan dere også legge merke til at det er jo forskjellige typer skjell og sånt som også henger på steinene. Og studerer dere tangen nøye, så vil dere også kanskje gjerne finne noen bittesmå kravledyr. Og dette der, det er jo da tanglus. Og på tangen så kan vi også finne ulike typer mosdyr. Det er de som danner disse hvite, nettaktige skorpene.
Og mosdyrene, de har jo da tangen som sitt habitat. Og små sjøanemoner, de sitter også av og til fast på tangen. Mellom steinene nederst i fjæren finner vi ofte fjæresjørosen. Og disse her nydelige knallrøde anemoner. Så dere får sett disse her, de er utrolig flotte. Dere har sikkert sett de når dere har gått i fjæren. Det dere ser her nå, det er jo da hesteaktinia. Og av de mest kjente bløtdyrene vi finner, så er jo det da blåskjell, strandsnegl og albuesnegl. Og de ser dere inni her, her har vi strandsnegl. Vi har albueskjell, så dere ser der. Det er jo da en snegl som sitter fast inni der. Og den store hvite dere ser, det er da kongsnegl. Så har vi et lite blåskjell som sitter baki der, og et lite som sitter på den lille steinen der. Og av pigghudene som man finner i strandsonen, så har vi da gjerne vanlig korstroll. Da er den, eller sjøstjerne, som kanskje vi flest sier. Det er den vanlige røde man finner. Men man kan også finne piggsjøstjerne, som vi har her. Så har vi også masse kråkeboller. Vi har en sjelden gang, så kan du kanskje være heldig å finne en solstjerne. Det er jo en av mine favorittsjøstjerner. De er utrolig nydelige, ligner jo litt på solen. Og innimellom så kan vi også finne drøbakskråkebollen. Den kjennes da igjen på dette grønne skjæret han har. Og denne her, den regnes du da som en delikatesse å spise. Og i tillegg så vil vi også ha et større antall forskjellige småfisk. De vil jo trekke opp i fjæresonen etter hvert som vannet stiger. Og av fisk man gjerne finner, så er det da tangkutling. Så er den pittelille dere ser inne i hjørnet her. Vi har også bergnebb. Skal vi se om vi finner en av de som siger rundt her. Her har vi en. Den dere ser her med en rød fisk med en svart flekk bak på halen. Det er da bergnebben, så det er en leppefisk. Men vi finner jo også tangstikling. Det er den lange, lange fisken dere ser her med sånn pitteliten tynn hale. Der, kanskje vi ser den litt bedre. Se om vi får fokusert litt på den. Det er ikke helt kamera her i dag. Og det er en ganske kul fisk, og finner den gjerne ofte innimellom tangen. Og disse her, de bygger da rede sammen med hoen. Så de da svinner innimellom tangen og beskytter jo da dette her til de klekker. Og så kan man også finne sånn som den litt sølvaktige som svømmer rundt her, det er jo en stingsil. Vi har en sort kutling som ligger bak fint inni her. Så vil vi også finne masse små forskjellige typer yngler av torskefisker. Det er jo hovedsakelig mest sei og lyr da man vil finne yngel av. Så er det jo også veldig mye strandreker. Og mysis, de har jo da mer eller mindre fast tilhold i fjæresonen. Se her, har vi en del strandreker. Og de vil da trekke nedover sammen med vannet når det blir fjære.
så er det også selvfølgelig også en god del andre arter enn de jeg har nevnt, som vil opptre i fjæresonen. Vi har jo da dette akvariet vårt her, som vi kaller for strandsonen. Her vi har fokus på nesten alkensk vi kan finne. Det er også masse forskjellige typer krabber, små og store sjøstjerner. Ikke alltid man ser dem, men du kan finne noe som heter krinakrabbe. Du ser en henger her på kanten. Det er da i familien trollhummer. Du kan finne små og store kråkeboller. En som var midt i måltidet sitt, favorittmaten til disse her, det er jo da tang og tare. Så der holder han på å beite litt. Og hvis du føler noe, det er jo nydelig å være meldt her, i hvert fall i Bergen denne helgen, så føler du for å ta deg en liten tur for å studere livet i fjære. Det er jo da veldig mange steder i landet, det vil være mulig å ta seg en liten oppdagelsesferd. Og det er jo selvfølgelig uten tvil best å legge ekskursjonen din til fjære når tidevannsforskjell er som størst. Og det vil si at da når vannet er lavest, da er det lettest å se nærmere på dyrelivet der. Og da er det anbefalt å hvert fall sjekke tidevannstabellen før tidspunktet bestemmes. Det er litt kjipt å ta en tur i fjæren, så må du gjerne vente et par timer før det fjærer. Og da kan dere også finne ut hva som finnes av planter og dyrearter, og gjerne kanskje sammenligne med det dere har sett på her i dag. Det vil selvfølgelig være en del forskjeller fra sted til sted, men det meste vi kanskje har sett på nå, det vil jo da være noenlunde likt. Så håper jeg dere har hatt en lærerik rundtur med meg i dag. Kanskje dere benytter helgen til å studere en fjære i nærheten. Skal dere ut på tur, så gjerne ta med dere noen tomme poser i slengen. Plukk gjerne litt bors dere finner i fjæren, så dere har faktisk gjort en god gjerning i samme slengen. Og hvis dere vil gjerne ha en god nyhet her på tampen, så er det faktisk bare en uke igjen til vi åpner. Så det gleder vi dyrepassere oss skrekkelig mye til. Endelig får se våre kjære besøkende igjen. Så da håper jeg vi ses neste fredag, så må dere i hvert fall ha en alldeles nydelig helg. Tusen takk for meg.